Har sex mellom kvinner vært ulovlig i Norge? I en tidligere video så fortalte jeg om Simonette Wold og tjenestejentene hennes, som i 1847 ble dømt i høyesterett for å ha hatt sex med hverandre. Lovbruddet de ble tiltalt for var omgjengelse mot naturen. Dette lovbruddet dukker først opp i Kristian den femtes norske lov av 1687, og den ble stående i norsk lovverk fram til 1889. Og formuleringen omgjengelse mot naturen er ganske vag, men det fantes en viss enighet om hva dette begrepet faktisk innebar. Dersom omgjengelse mot naturen skulle være fullbyrdet, så måtte det ha forekommet penetrasjon og sædavgang. Dette er antagelig grunnen til at retten var så opptatt av å finne ut om Simonette hadde en unormalt stor klitoris, eller om hun eide en løs fyr. Hadde retten klart å bevise at Simonette hadde penetrert de andre kvinnene, så ville hun kanskje ha blitt dømt for omgjengelse mot naturen. Men kravet om sædavgang ville fremdeles ikke vært oppfylt, så kanskje hadde hun uansett ikke blitt dømt. I høyesterett så uttalte meddommer Ua Motzfeldt at det har en stor indre usannsynlighet at Kristian den 5. Skulle ha vett ville sådanne kåte og belystige friksjoner straffede med bål og brann. Der være nok alt for mange kåte unge fruentimer derefter denne fortolkning av loven skulle være brente. Høyesteretts løsning på dette problemet ble å dømme de tre kvinnene for det analoge lovbruddet forargeligt uteligt forhold. Og det å dømme etter analogi var en relativt vanlig praksis i denne perioden, det vil si at man dømte ikke på grunnlag av den faktiske lovteksten, men etter et lignende lovbrudd som retten kunne formulere selv. Og i 1854, 7 år etter dommen mot Simonette, ble Anne-Marie Johannesdatter og Dorthea Olsdatter tiltalt for omgjengelse mot naturen, etter at 6 andre kvinner hadde kikket gjennom et hull i en dør og sett de to i sengen sammen. Saken mot disse to endte også i høyesterett, men i motsetning til Simonette og tjenestejentene hennes, ble Anne-Marie og Dorthea frikjent. Og i høyesterett ble det nevnt at det i saken mot Simonette ble konkludert at sex mellom kvinner ikke kunne regnes som omgjengelse mot naturen, og Anne-Maria og Dorthea kunne derfor ikke dømmes for dette her. Det hadde også skjedd en viss endring i rettspraksis siden dommen mot Simonette falt, og det var ikke lenger vanlig å dømme etter analogi. Derfor ble disse to kvinnene frikjent. I 1889 så ble loven endret, og formuleringen omgjengelse mot naturen ble erstattet av formuleringen legemlig omgjengelse mellom personer av mannkjønn. Så man fjernet altså kvinner helt og holdent fra lovverket veldig sånn tydelig. Og i 1902 så ble loven igjen endret, og vi fikk den velkjente paragraf 213, som ble stående helt fram til 1972. Og i den stod det: «Finner utuktig omgjengelse sted mellom personer av mannkjønn, straffes de der herre gjør seg skyldige eller som medvirker dertil, med fengsel inntil 1 år.» Da denne lovendringen ble diskutert i Stortinget, dukket spørsmålet om hvorvidt kvinner burde inkluderes i den nye formuleringen opp. Og stortingsrepresentant Gunnar Grårud mente at det burde de. Han uttalte at «denne utuktige omgjengelse finner like så hyppig sted, om ikke hyppigere, mellom kvinner, og den er ikke mindre forargelig. Jeg tror at det vil være naturhistorisk riktigere om man brukte samme kjønn i stedet for mannkjønn.» Og som svar på denne uttalelsen så kom stortingsrepresentant Ole Anton Kvam med de udødelige ordene: «Legemlig omgjengelse, kjønnslig omgjengelse mellom to kvinner. Har man hørt noe sådant? Det hører jo til de umulige ting.» Det bør nevnes at Kvam her snakker om penetrerende sex. Han mente nok ikke at Grårud tok feil i sine antakelser om at seksuell kontakt mellom kvinner forekom, men heller at dette ikke kunne regnes som legemlig eller kjønnslig omgjengelse. Så vi kan nok kanskje si at sex mellom kvinner faktisk ikke har vært ulovlig i Norge, selv om det har vært noe delte meninger om dette.